Kvinner i landbruket er en halvdags konferanse av, for og med kvinner fra norsk landbruk. Målet er å inspirere, lære og motivere hverandre og møtes på en felles arena. Veldig stort å få være foredragsholder da, for det første. Men så er det så, det kom jo overraskende mange å høre på. Og det er hvertfall stas å se at ja, kvinner i landbruket er så, en så stor gruppe. Og ikke minst for unge damer som skal inn i næringen, så er det viktig å se at det finnes forbilder og at folk har gått foran deg. Og de har klart det og har en veldig viktig rolle. Ja. I 2022 skal kvinner i landbruket arrangeres under Dyrskuen i Seljord, lørdag 10. september. Dyrskuen er Norges største landbruksmesse med rundt 90 000 besøkende hvert år. Gled deg til å høre historiene til driftige kvinnelige bønder, spennende og lærerike foredrag og utveksle erfaringer med gårdbrukere fra hele landet.